Med gången fri från allt havagage till flytet markerat och skiltet med säkerhetsbältet avslaget. Och vi förbjuder dig till det kom du från terminalen.
Og vi håper det hefte bein reisemøse vi satt her for de fløy med ISS og Starlines, og vi vil gjerne benytte meg litt til Østland og fortsette god aften. Til meg er det blant for oss, så sier takk og på gensyn.